Hvordan kan Wikipedia, en av verdens mest besøkte nettsider, se ut om du lager det spesielt for touchenheter? Hva vil skje om brukergrensesnittet blir mest mulig synlig? Hva vil skje om essensen i Wikipedia, innholdet, kommer mer frem? Hva vil skje om du gjemmer linker, gjemmer referanser, rydder opp i bildene, forbedrer typografien og gjør søkefeltet tydeligere? Dette er noe av det jeg har utforsket i min masteroppgave, hvor jeg har designet en alternativ versjon av Wikipedia for smarttelefon og nettbrett. Først så har du smarttelefon. Denne har du, i motsetning til datamaskin og nettbrett, med deg overalt. Dette er en enhet du bruker mens du er i farten og trenger informasjon. Du har gjerne dårligere nettforbindelse, og hastighet er her et viktig aspekt. For meg som designer så har det dermed vært viktig å lage en løsning som er rask, selv på dårlig nettforbindelse, og som tilgjengeliggjør informasjonen på en god måte på denne enheten. Av denne grunn så lastes ingen informasjon inn ved oppstart. Det første du får se er tastaturet som er klart til å skrive inn søket ditt. Ved å ha fokus på teksten og at du må klikke ekstra for å se bilder, så lastes hver artikkel lynraskt inn. Artiklene er lettlest og oversiktlige ved å ha en god skjermfront, og alle forstyrrende elementer som linker og referanser er gjemt. Alle overskrifter kan ekspanderes til å lese mer, slik at du raskt kan komme til innholdet du ønsker. Når det kommer til søkefeltet, så har jeg plassert dette på en litt uvanlig plass, nemlig nederst på skjermen. Dette er først og fremst fordi den da naturlig knyttes opp mot tastaturet når det kommer frem på de forskjellige enhetene. Men også fordi det da er lett å nå, og det skaper en likhet på tvers av enhetene. Nettbrettversjonen har også samme plassering av søkefeltet, selv om nettbrettversjonen har et annet fokus. Dette brukes i motsetning til smarttelefoner for det meste hjemme innenfor husets 4 vegger. Hvor ofte har du for eksempel sett folk rusle på gaten med en iPad i hånden. På denne enheten så bruker den gjerne bedre nettforbindelse og forventer mer opplevelser og dybdeinnhold. For meg som designer så har det dermed vært viktig at innholdet er fokusert og ikke forstyrrende, samtidig at det diskret leder deg videre i innholdet. Dette har jeg oppnådd ved å holde fokus på de spesifikke modusene du er i når du konsumerer innhold. Når du leser, så er det full fokus på teksten og ingenting annet. Når du ser på bilder, så blir de presentert fra sin beste side og størst mulig, slik at bildene virkelig skinner. Når du deretter er ferdig med en artikkel, enten det er bilde- eller tekstmodus, så blir det da anbefalt et lite utvalg av andre artikler som kan være interessante for deg. På denne måten så ledes brukeren inn i en flytmodus og får utforsket innholdet på Wikipedia. For å lett finne frem til innholdet i de forskjellige artiklene, så har jeg for nettbrett utviklet en løsning kalt Content Scroll. Her kan du visuelt scrolle deg gjennom de forskjellige overskriftene og raskt finne det du er ute etter. Dette er noen av de grepene jeg har gjort for å få en likhet mellom de to forskjellige versjonene, samtidig som hver av de er spisset mot forskjellige bruksscenarioer og enheter.